Vi studerte sammen på Samling Politikk, så jeg synes jo jeg er flink, og jeg er jo kommet langt da, for å si det sånn. Lenger enn det jeg var. Ja da, ja, ja, nei. Mm. Nei. Ja. Så det er liksom hva du sier. Nei, det. Hvis du ikke har tenkt til deg, så må du i hvert fall ikke si det. Nei, det må du ikke, for all del. Nei, det er viktig med symbolpolitikk, og det handler jo om å kommunisere. Jeg er litt sånn opptatt av, jeg skal komme litt til det i morgen, da, men gjennom EØS-avtalen så vedtas jo veldig mye av norsk politikk, vedtas jo i Brussel, og det har jo ikke norske politikere adgang. Men så kan du si, hva skal de da gjøre? Skal de bare sitte der, men de har jo en oppgave, ikke bare i Norge, men i andre land også i Europa, i å skape politisk forståelse, altså skape gode holdninger, og det kan jo også kongehus gjøre. Ja, og det er du jo inne på nasjonsbygging, eller du kan si demokratibygging, forståelse for menneskerettigheter og velferd og så videre. Så det er en veldig viktig del av politikken, synes jo jeg da. Og derfor er det jo, det er jo fordi at du skal skape legitimitet, så er det viktig at du er anstendig politikere. Så anstendigheten er jo veldig viktig i politikk. Og det er jo ikke noe du kan sette ned i lovsform eller skrive i noe forskrift. Det er jo noe du gjør det fortjent til. Så har vi det siste da, som jo er interessant case, det er det roterende presidentskap. Schweiz, så har jeg også tatt med EU, for det er nesten litt lettere å forstå enn det sveitsiske. For i EU så har de en ekstremt komplisert styringsstruktur, hvor du har egentlig fire personer som er i ledelsen. Det ene er kommisjonen, som ledes av en kommisjonspresident, Barroso, som sitter der nå, skal skiftes ut nå i mai vel. Og han representerer da EU som fellesskap. Så har du denne Catherine Ashton, som representerer EU som utenrikspolitikk. Men så har du to da presidenter som representerer EU som en samling av nasjonalstater. Og det er en som heter Herman von Rompuy, som da leder noe som heter det europeiske råd. Det er altså alle stats- og regjeringssjefene i EU, som møtes noen ganger i året, og der er han lederen da. Men så har EU også et roterende presidentskap. Altså alle medlemsstatene har 6 måneder av gangen. Og nå er det Hellas som styrer EU, og så skal Italia overta nå i juni. I juli ble det vel. Så det å ha roterende styre, roterende regjering, det har du når du har veldig ulike interesser som du har i EU, og det er alle. Altså EU har et fellesskap da, som de styrer gjennom kommisjonen og Europaparlamentet og sånn. Men så er det jo også sammensatt av helt selvstendige nasjonalstater, suverene ifølge folkeretten og alt. Og så skal de representeres, og det gjør du da gjennom å rotere ledelsen. Og sånn er det også i Schweiz. For Schweiz er jo satt sammen av det vi kaller kantoner, 26 kantoner, som egentlig var selvstendige landområder som slo seg sammen i 1291 under, var det siste korstoget. Altså når korstogene for gjennom Europa, så var de jo de var jo litt høye på sikkert det ene og det andre, og for frem ikke alltid så veldig nøysom hånd, og for å forsvare seg da mot dette, akkurat som de da forsvarer seg mot langtransport og sånne ting, så gikk de da sammen disse kantonene, og etter hvert så ble det en stat, og i 1848 under denne nasjonale revolusjonsbølgen i Europa, så fikk da Schweiz sin moderne konstitusjon som en konføderasjon av selvstendige kantoner, akkurat som EU er en form for føderasjon av selvstendige nasjonalstater. Og akkurat som EU da skal bygge bro over alle disse ulike interessene, så må da Schweiz også bygge bro over alle de kantonale interessene. Kan det være en grunn av at Schweiz ikke vil ha medlemskap i EU? Ja, definitivt. Så er det det, og de liker å styre seg selv, og de har gjort det siden 1200-tallet, og Wilhelm Tell og hele den der historiefortellingen gjør at de er veldig sånn selvstendige. Så har de jo veldig orden i sysagene. Det er jo et veldig ordentlig, alle togene på tida, og det er rent og pent, og hvorfor skal vi... De er ikke med i EØS, nei. Sånn som dyrehold og sånt, da har de helt egne regler. Ja, og hvis de da skal eventuelt selge noe av dette kjøttet, eller importere dyr, eller andre ting, spiker eller skruer av det, så må de forhandle frem avtaler med EU.
Det er jo sånn Senterpartiet ønsker at Norge skal gjøre. Gå fra EØS-avtalen til bilaterale avtaler. Derfor handler du frem avtaler på alle områder. Transport, fly, hva det måtte være, dyrehold og sånn. Det er nok en annen grunn også, det at Schweiz har jo vært et sånt, hva skal vi si, det har jo vært anstendighetens land og gjøkurenes land, men det har jo også vært hemmelig bankkontoenes land. Og de har jo ikke likt å ha innsyn i disse kontoene, og det har jo EU-kommisjonen nå forlangt, og også fått da. Men det har nok vært en grunn til at ikke de vil ha noe ekstern innblanding. Så det er ikke bare edle motiver. Det kommer an på hva du mener med bedre avtaler. Hva sier du? Ja. Ja, men de må betale for disse avtalene, så betaler de mindre for de avtalene enn det Norge gjør for den totale pakken. Så kan du si det at Norge betaler jo da for å være med i forskningsprogram, kulturprogram og så videre, i tillegg til EØS-avgiften. Og så er det jo da ofte et spørsmål. Jeg jobbet 3 år som EU-rådgiver på Universitetet i Oslo med å skaffe penger da fra Brussel. Og da var det alltid spørsmål, ja, får vi igjen det vi betaler inn? Det gjorde vi ikke da, og det gjør vi ikke noe heller i forskningsprogrammene. Men så er spørsmålet, får vi da igjen at norske forskere kan være en del av internasjonale nettverk? Jeg hjalp for eksempel en hjerneforsker her. De var 5 universitet, 3 av de hadde Nobelpris på hans felt. Og det er klart, å kunne samarbeide med sånne folk, det gir jo en effekt utover om du får tilbake 1 million som du har betalt inn. Det gagner samfunnet. Og det er jo tanken i det europeiske samarbeidet, at det skal gagne Europa. Akkurat som tanken mellom kommunalt samarbeid i Norge, eller det å holde styr og ro og orden her, er jo at du skal få et bedre gagne helheten. Og til syvende og sist da også øke. Nei, det er vel bare Nederland, ikke det, og Schweiz som har det, men Nederland har vel også. Det er jo veldig mange ting som er overlatt til nasjonalstatene. Men akkurat det vet jeg ikke, det er jo et veldig, fordi at EU har jo totalt forbud mot dødsstraff. Ja. Men om da de tingene der, det vet jeg ikke noe. Ja, kanskje det også. Men det er jo typisk sånne verdispørsmål som blir mer og mer viktig i EU, fordi at EU blir mer og mer politisk samarbeid. Før var det egentlig bare økonomi og fri bevegelse av arbeidskraft og så videre. Men på den andre siden så er det jo ikke bare EU som legger bånd på nasjonalstaten, som jeg nevnte tidligere. Norge inntok den internasjonale menneskerettighetskonvensjonen, altså den europeiske menneskerettighetskonvensjonen fra 1950, i grunnloven i 1999. Så vi styres jo også av andre internasjonale regler og verdisyn, kan du si, enn bare EØS-avtalen. Ja, det her kan jeg jo bare gi opp og notere i hvert fall, men det Leipata har gjort er jo da å gå inn på disse variablene, da kjenner igjen de der oppe. De 5 der da, det kommer 5 til senere. De 5 der, de har han da satt opp, eller jeg har satt opp da, men han har noen tabeller, og så har jeg satt alt dette sammen i en tabell. For hvordan de forskjellige landene, hva slags verdier de har på disse variablene. For en variabel er jo da noe som varierer mellom ulike verdier. Og partigrunnlag kan variere mellom et parti med flertall til en stor koalisjon, og så videre. Og så ser vi da de 5 variablene, eller kjennetegnene. Så skal vi se på våre land da. Vi skal se på Storbritannia, Frankrike, Tyskland og Schweiz. Kan vi godt se på de andre også, men da kan vi jo få en kopi av dette. Så. Men hvis du ser her på Storbritannia, så har jeg allerede vært inne på at partigrunnlaget er, altså du ønsker å fremdyrke et parti som kan sitte med makten i parlamentet, og som statsministeren da kan komme fra. Og hun eller han vil da få sterk makt, for de har flertall i parlamentet, og det er bare å si at nå vil vi ha det sånn, så går det gjennom. Så styrkeforholdet mellom parlament og regjering er at du har en sterk regjering. Partisystemet, det er 2-partisystem, men vi vet at det er 3 partier minst i Storbritannia, og nå har du da et tredje parti, altså de liberale, mens det tradisjonelt sett har vært enten Conservatives eller Labour, så har du nå et tredje parti som har greid å skvise seg inn
og som da har fått såpass mange representanter, de har vunnet såpass mange valgkretser, at de måtte gå i en eller annen form for, at de konservative vinnerne måtte gå i en eller annen form for koalisjon med dem. Og de har da tatt dem inn i regjering. Det er første gang det var koalisjonsregjering på 70 år i Storbritannia. Valgsystemet er såkalt pluralitet, altså det, er et, det, det går under mange, mange navn. First past the post, winner takes all, majoritarian system, Westminster. Poenget er, du har 659 valgkretser, indelt en eller annen gang i historien. De kan endres, men nå er de sånn og sånn i år. En fra hver valgkrets drar til parlamentet. I Norge, hvordan er det der? Fylkene er valgkrets. Er det bare en fra hvert fylke? Nei, det er flere fra hvert fylke. Så i Norge gir det mye mer mening å stemme på KrF enn det ville ha gjort i Storbritannia. Selv om vi vet at Høyre og Arbeiderpartiet er størst. Men i Storbritannia så tar du ikke den sjansen. Ergo så vinner et av de to store partiene veldig ofte. Så det kan godt være mange stemmer til liberaldemokraten, men de får ofte ikke så mange representanter. Så tanken er da at valgsystemet er en sånn flertall vinner, den ene fra hver krets vinner, og da får du et topartisystem som gir vinner eller taper i parlamentet og en sterk statsminister. Og det ønsker britene. De ønsker å ha det sånn. Og noen har jo sagt, Willoch var jo inne på at vi burde endre valgsystemet i Norge for å få større grad av styringsdyktighet. Regjeringen burde ha flertall bak seg i Stortinget. Vi kan ikke fortsette med disse mindretallsregjeringene, koalisjonsregjeringene. Koalisjonsregjeringer i mindretall. Interessegrupper. I Norge vet vi at det er mange råd og utvalg. Og i de råd og utvalgene sier det alltid LO og NHO, ofte Bondelaget, Rederiforbundet. Det er en sånn top 10, upper 10 kaller vi det, av organisasjoner som sitter nesten i alle råd og utvalg der. Jeg gjorde en gang en sånn pep-talk for det som heter Norges Husmorforbund. Nå heter de det Barne- og familieforbundet. Norges Husmorforbund, som er dannet i 1915, de satt nesten ikke i noen råd og utvalg. Selv ikke når det hadde om barn og familie og slike spørsmål å gjøre, da satt de gamle traverne der, LO, NHO, Monelaget, Rederiforbundet og sånn. Og så hva skal vi gjøre for å komme inn? Ja, det er ikke så lett, men du må egentlig bare gjøre det relevant, og du må ha kontakter, og du må bare prøve å vinne frem. For i Norge har vi et veldig korporativt system. Noen har klippekort på å sitte i råd og utvalg. NHO har tradisjonelt sett hatt Høyre i sin hule hånd, LO har hatt Arbeiderpartiet, du har hatt Link, Senterpartiet, Landbruksdepartementet, Bondelaget og så videre. I Storbritannia er det et helt annet system, akkurat som i USA. I USA er lobbying mye mer vanlig. Vi kaller det et pluralitetssystem. Altså det er mye mer åpent. EU er akkurat likedan. EU er et veldig åpent politisk system. Jeg har selv vært og lobba i Brussel for Universitetet i Oslo. Vi skulle ha inn noe forskning i et av programmene. Og da tok vi kontakt med kommisjonen, med parlamentet og snakket med folk der åpent og fritt. I Norge og i noen land, ikke minst i Tyskland og i Schweiz, så er dette mye mer institusjonalisert. Østerrike likedan. Hvorfor det er slik, er ikke så godt å si. Det er historisk betinget. I Schweiz kan du forklare det langt på vei med at det er veldig sterke hva skal vi si, deler av samfunnet, fordi du har fire språk og du har to religioner. Altså det er et veldig sammensatt samfunn, og disse har også da gjerne sine egne fagforeninger, sine egne frivillige organisasjoner og så videre. Så du får et veldig sånn delt samfunn. Det britiske samfunnet er mye mer åpent og fritt, akkurat som USA. Så hvis vi ser på disse variablene, så ser vi at Storbritannia har en sterk statsminister som har flertall i regjeringen, topartisystem som fremdyrkes av dette valgsystemet, og interessegruppene har ikke klippekort, men de må lobbe på den enkelte parlamentariker. Hvis vi går til motsatsen, den nærmest idealmodellen på den siden, så er det Schweiz. Schweiz har jo maktdeling. De setter sammen et råd, som er da statsrådet, kan du nærmest si. Altså statsministeren er ikke en person, men det er åtte personer. Og de setter sammen av de største partiene. 2-2-2-1, og så er det en ministerpresident, eller en bondesratspresident. Så de deler altså makten, sånn fylke, altså det er jo det vi kjenner fra mange kommuner i Norge, formannskapsmodellen. Det er jo tre kommuner som har parlamentarisme, Bergen, Oslo og Stavanger, er det?
men i alle tilfeller formannskapsmodellen. Du setter sammen et representativt utvalg. Du har maktdeling, som da gir, som vi skal se, en maktdeling mellom partiene, mellom kantonene og det nasjonale nivået. Maktdeling, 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 som vi skal komme tilbake til. Du har en ekstrem pluralisme fordi du har veldig mange partier, for du har fire språk. I Schweiz er det fire offisielle språk. Det er tysk, fransk, italiensk og et språk som heter retroromansk, som er et veldig lite språk. Og du har da et valgsystem som er proporsjonalt à la Norge, altså du har flere fra hver valgkrets, fra hver kanton, fordi du skal prøve å få med alle disse her. Du skal få katolikker, protestanter, tysktalende protestanter, fransktalende og så videre og så videre. Altså det er et veldig fragmentert system, ideologisk og identitetsmessig. Og det er også sterke da fagforeninger av de fransktalende, de tysktalende og så videre og så videre. Så dette er to helt forskjellige systemer, et veldig fragmentert system i Schweiz, et veldig sentralisert system i Storbritannia. Og mellom disse har du da Tyskland, som ligger veldig opp mot det sveitsiske, men fremdeles ikke har maktdeling i regjeringen, men altså ikke formannskapsmodell, men de har parlamentarisk styre. Men som vi ser, gjerne koalisjoner. Og for øyeblikket en stor koalisjon av Høyre og Venstre, eller rett og slett kristendemokrater og sosialdemokrater. Vi har også da en middels svak utøvende makt, men da kommer ditt poeng inn her med det uformelle inn. Angela Merkel har nå sittet siden 2006 og viser seg jo kanskje som den sterkeste politikeren i Europa. Klart hun leder det sterkeste landet, det største, rikeste, mest fremgangsrike, men hun er også veldig committed, som heter, til EU. Hun vil at Tyskland skal styre utviklingen gjennom EU med en konstitusjonell utvikling mot en federasjon og så videre, mens da Cameron bare må ligge og høre på disse masekoppene som sier nei, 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 vi kan ikke ha mer EU, vi kan ikke ha mer EU. Men jeg sier ikke at EU er løsningen, men jeg sier bare at det er noe helt annet for Merkel å kunne være drivkraften i utviklingen enn for en som bare må sitte og bremse og holde igjen og holde igjen. Kjempekjipt. Og han uttalte i 2011, var det vel, det var snakk om at Storbritannia kunne gå inn i EØS. Er du gal, sa han. Vi kan ikke sitte på utsiden og ta imot alt uten å få lov å være med og bestemme. Men nå er det jo snakk om folkeavstemning om medlemskap. Og motstanderen mot medlemskap går veldig sterkt frem. Så Tyskland er, som vi ser, nærmere Schweiz på mange måter enn det er Storbritannia. En middels svak utøvende makt, men formelt svak, men symbolsk sterk. Tyskland kjennetegnes av et 2,5-partisystem. Veldig ofte er det slik at enten har du sosialdemokraterne eller kristendemokraterne som har vært i allianse, enten med de grønne eller med fridemokraterne. Nå har vi en stor koalisjon. Vi ser også da at valgsystemet er blandet. Et blandet system av du har proporsjonalsystem som i Norge, men du har muligheten for en første og en annen stemme. Litt komplisert, ikke noen grunn til å gå inn i detalj. Men det er et system som ligner mer på det norske enn det brittiske. Og så har vi da Frankrike, som er et sentralisert system, men der du ofte har flertallskoalisjoner, og der du har både en president og en statsminister. Det er moderat pluralisme i systemet, og det er fordi at du har et valgsystem hvor du har winner takes all, men du må først vinne et visst antall stemmer. Altså de har gjort det litt mer komplisert enn britene, som stort sett alltid i Frankrike. Og det er fordi at du skal få til en eller annen form for større grad av representativitet. Vi skal komme til dette i morgen da. Så hvis du tar de fire landene der, så har du ekstremen der er Storbritannia, ekstremen her er Schweiz, og mellom de har du da Tyskland og Frankrike. Jeg vil ha plassert Norge et sted mellom Frankrike og Storbritannia. Det som da skiller selvfølgelig er det at Frankrike har da både en sterk direkte valgt president og en statsminister. En statsminister som fungerer som andre statsminister med at hun eller han må ha flertall i parlamentet. Så har du da denne direkte valgte presidenten. I Norge så vil vi jo ha samme system som Storbritannia, men vi har da ikke det valgsystemet de har. Vi har et proporsjonalt valgsystem. Og vi har ikke det partisystemet vi har. Vi har et moderat pluralismesystem.
Så da kan du se, skal vi si, ja, Norge er vel ikke her da, men ja, det kan du sammenligne sånn med alle de europeiske landene. Og det vi kan se, at vi, eller vi kunne ha sett hvis vi hadde gått inn på det, det er en form for sentrum-periferi-dimensjon her. At i sentrum av Europa har du da de føderale statene, i periferien har du enhetsstatene. Og i den nordvestlige periferien har du de enhetsstatene som da rendyrker parlamentarismen mest, mens du har da i sentrum de som da rendyrker maktdelingen mest. Her ser vi da de fire landene som vi skal ta for oss først, før vi kommer til de nordiske. Og vi ser jo da at Storbritannia, det er det eneste av disse fire landene som er et monarki. Og Storbritannia er vel det eneste land i Europa av de store som er monarki. Danmark, Norge, Belgia, Spania er jo et stort land. Spania er 35 millioner. Men av de virkelig store så er det bare Storbritannia som er et monarki. Statsbyggingen, nå er vi inne på rockens fire faser. Statsbyggingen er lang og stabil. 1066, det er vel slaget ved Stamford Bridge, ikke det? Og det er Harald Hardråde og hele den pakka der. Tidlig og stabil statsdannelse. Kontroll over territoriet. Har vært angrepet, men angrep mot Storbritannia, for eksempel under 2. verdenskrig, var jo av en helt annen art enn krigen på kontinentet. Det er en øy med den engelske kanal som er klart skille til kontinentet. Churchill sa jo en gang, "We are with Europe, but not in Europe." Frankrike er republikk, har en veldig urolig revolusjonær historie. Tidlig og stabil statsdannelse, 987, med kapetingerne som da var den konge, eller den, hva skal vi si, etten, som greide å skaffe seg en kongemakt da. Men den siste grunnloven er fra 1958. Den femte republikk, altså den femte etter den franske revolusjonen i 1789, så har Frankrike skiftet grunnlov 5 ganger. Og den som gjelder nå er fra 1958. Norge har den nest eldste grunnloven i verden, som fremdeles er i funksjon. USA har den eldste, så kommer Norge, men Norge har jo også endret grunnloven, men ikke totalt, sånn som de har gjort i Frankrike. Ikke mer, rive den styk og skrive en ny. Så dette er da to tidlig etablerte og stabile land. Schweiz er også tidlig etablert, 1291, med sin nåværende konstitusjon fra 1848, som en konføderasjon av selvstendige kantoner, som da har avgitt makt til Bern, som er hovedstaden i Schweiz. Tidlig og stabil. Så selv om disse helt forskjellige politiske systemer, så har de begge to en tidlig og stabil utvikling, sammen med Frankrike. Tyskland derimot er sen og ustabil. Tyskland er et lappetepp av tidligere selvstendige kongedømmer. Länder, som det heter i dag. 16 länder som utgjør Tyskland, og som har hatt en veldig bråket utvikling. Ble samlet første gang i 1871, som en av de siste, den siste egentlig store nasjonalstat i Europa, som da har fremdeles et skille mellom nord og sør. Så i den nåværende regjering så sitter jo Angela Merkel som leder for Kristelig Demokratisk Union, CDU, men er støttet av Kristelig Sosiale Union, CSU, som er den katolske, sydtyske delen av det Kristelige Demokratiske Partiet. Det samme parti, men de er to partier. Hun er jo også fra det tidligere Øst-Tyskland. En veldig typisk tysker, flittig, flink, og mange vil si også ganske charmerende da. Hun er jo Erna Solbergs politiske forbilde. Tyskerne har jo opplevd en fryktelig historie, må vi jo kunne si. Og det har jo preget Tyskland helt frem til i dag. Den nåværende tyske grunnloven er fra 1949, og den er jo egentlig pådyttet Tyskland av seiersmaktene under, eller etter 2. verdenskrig. Og i første rekke amerikanerne da, som da sammen med franskmennene og russerne og engelskmennene styrte Tyskland, Sovjetunionen i øst, de tre andre i vest, helt frem til egentlig Berlinmurens fall. For å unngå en sånn maktsentralisering som Hitler kunne bygge på fra 1930-tallet, så ble Tyskland føderalisert etter 2. verdenskrig.
Og du kan egentlig si at det var jo en videreføring av den tyske tradisjonen med at dette var selvstendige länder eller områder som da nå kom sammen eller ble tvunget sammen i en eller annen form for federal styringsmodell. Er det slik da at Tyskland ikke er en nasjon? Nei, det er det ikke. Den tyske stats- og nasjonsbyggingen, den kulturelle standardiseringen, har vært veldig vellykket. Og den har nok på sett og vis også vært vellykket i den forstand at tyskerne skammes over 2. verdenskrig. Det er jo en viktig grunn til at Tyskland er en drivkraft i EU. Det er frykten for seg selv. Og mange sier jo at EU har vært et fransk politisk prosjekt betalt med tyske penger. Jeg sa det en gang jeg foreleste i EU-kommisjonen her i Norge, da, og da lo den tyske ambassadøren, og han sikkert tenker at endelig noen som har skjønt det. Men det er langt på vei det, men nå er jo franskmenn litt sammen på sidelinjen, og engelskmenn er jo helt ute, så nå er det jo Angela Merkel som styrer også det politiske. Og det er litt rart at to så sterke nasjoner med så stort selvbilde og arrogans, vil noen si, som britten og franskmennene, har meldt seg ut av det reise der og drive Europa fremover. Men det er det altså Angela Merkel som i stor grad står. Hvis vi ser på Schweiz, så må vi kunne si at nasjonsbyggingen og den kulturelle standardiseringen ikke har lykkes. Schweiz har ikke ett språk, men fire språk. To hovedspråk da, tysk og fransk, men også italiensk og dette rett for romansk. Men de har da løst konfliktene ikke med krig, men med institusjonell utvikling, maktdeling, føderalisme, maktdeling i regjeringen og så videre. Går vi til Frankrike, så ser vi at stats- og nasjonsbyggingen har lykkes, men det har vært regional motstand. Korsika er det beste eksempelet, som er en øy syd for Nice, hvor det har vært terrorangrep. Det er en del av Baskerland er jo fem regioner, eller fem deler av en region, hvorav to baskiske ligger i Frankrike og tre ligger i Spania, hvor det har vært en del motstand. Men du kan nok si at Frankrike er en enhetsstat med ett språk og en kultur, men et, som i Norge, sterkt hat imot Paris, her mot Oslo. Pariserne er ikke godt likt i resten av Frankrike, men sånn er jo egentlig alle land som har en sterk statsbyggende by eller elite. Storbritannia er jo også inne i en veldig spennende tid. Vi sier jo at, og ifølge Leipzig, så er Storbritannia en enhetsstat. Men vi vet at etter Tony Blair innførte en delvis tilbakeføring av makt, devolution kalte han det, tilbakeføring av makt til Wales og til Nord-Irland og Skottland, hvor de fikk egne parlamenter på 1990-tallet, parlamenter de hadde hatt før, så har Storbritannia gått gjennom en eller annen for å få fragmentering av makt, og vi skal jo nå ha folkeavstemning i Skottland om total løsrivelse. Sånn sett må vi jo kunne si at dette har vært et mislykket prosjekt, men de snakker alle engelsk. Og så vidt jeg vet, så er vel alle, nei, ja, de er vel alle sammen i Melodi Grand Prix, men de har vel egne lag i UEFA-cupen og så videre. Men Storbritannia er på mange måter veldig integrert, på mange måter veldig fragmentert. Og det er jo særlig Skottland da, som har sett sitt snitt, fordi de har oljeressurser til å prøve nå å bryte ut. Det blir veldig spennende å se hva folkeavstemningen der sier. Hva er det du tror? 8. september. Demokratiseringen. Hvordan er den blitt løst? Vel, kravene har endt i tokammersystemer. I Storbritannia et asymmetrisk tokammersystem, der etter hvert House of Lords har mistet nesten all makt. Før hadde de en mye større grad av makt, bremsemakt vil mange si. Og der ser vi over hele Europa at veldig ofte så er det slik at land som har demokratisert, hva skal vi si, tilstivnede former med sterk kirkemakt og sterk adelsmakt, de har gjerne puttet disse kirkelederne og adelskapet i et overhus som gradvis har fått redusert sin makt. Så House of Lords har langt, langt mindre makt i dag enn de hadde før, og mange mener at det bør erstattes av en regionalforsamling, for eksempel satt sammen av disse, hvis det da blir at Skottland forblir i unionen fra 1707. Frankrike har også et tokammersystem, der du har hatt en sånn, hva skal vi si,
bremseeffekt i adelskapet i senatet, men det er da du har fått mye mindre makt etter hvert. Men ikke så god maktdeling, eller ikke så lite som i Storbritannia, men likevel ikke så symmetrisk som i disse to landene. Italia har noe av det samme, Spania har noe av det samme. Disse to landene, som er føderalstater, de kjennetegnes av det motsatsen til Storbritannia. Her har du da et første kammer som er direkte valgt, akkurat som Stortinget i Norge, og du har et andre kammer som er satt sammen av representanter for delstatene. Og de, for eksempel i Tyskland, så er da delstatsvalgene, de er ikke engang på samme dag. Sånn at Bundesrat setter sammen sånn kontinuerlig ettersom det er valg i delstatene. Og dette er jo da en helt annen modell enn du har hatt i Storbritannia og du har i Frankrike. Frankrike har også 20 regioner, nei, det er vel 36, ja, et visst antall regioner med selvstyre. Men de har ikke grunnlovsfestet makt. Det er jo heller ikke kommunen i Norge, for eksempel. Kommunen er jo styrt av formannskapsloven, akkurat som fylkeskommunen er. Mens da i en føderalstat, som disse to her, så står det i grunnloven at makten ligger i staten. Altså delstaten, og ikke i føderalstaten. Samme med USA. Så er det en siste variabel som vi skal ta før vi gir oss for i dag, det er da dette med omfordeling. For hvis vi ser på de europeiske landene under ett, ser stort på det, så ser vi at i disse enhetsstatene som ligger da i periferien av Europa, og særlig da i nord, de skandinaviske landene og Storbritannia, så er da sosialpolitikk i stor grad betalt gjennom skatt og avgift. Mens da i kontinentale Europa og landene, så er det i mye større grad sosialforsikring knyttet til arbeidsplassen. Disse tingene er i ferd med å jevne seg ut, men det var en veldig mye større forskjell før. Og så har jeg da gått inn og sett på testet av Rokkans modell ved å ta tall fra OECD. Hvor mye utgjør skatt i prosent av bruttonasjonalproduktet? Altså skatt på personer. Da. Og da ser vi at det er stor forskjell her. Schweiz, hvor da den sentrale skatten til Schweiz som sådan, bare utgjør 28,2%, er noe helt annet enn Frankrike, hvor da den nasjonale eller sentrale skatt som bryter nasjonalprodukt, er 45%. Storbritannia skulle hatt den høyere etter teorien, men vi ser da at det ligger lavere. Det har noe med den forskjellen i forståelse og politisk kultur som eksisterer mellom de to landene. Og så ser vi at Tyskland ligger nærmere da Schweiz enn det Frankrike gjør, men likevel ikke så nærmere som det Storbritannia gjør. Så tok jeg bare med for moroskyld, som vi skal se på de nordiske landene i morgen, at den som ligger høyest av alle OECD-land, det er Danmark. 48% av bruttonasjonalproduktet er person- eller bedriftsbeskatning. Og den som ligger lavest i Norden er Island. Og så ligger Norge og Sverige og Finland et sted imellom. Og vi ser at de landene her, da, bortsett fra Island, de ligger på rundt der som Frankrike gjør. Et lite avslutningspoeng om disse tre landene her. Storbritannia, Frankrike og Tyskland er jo de tre største landene i Europa. Tysk er det største morsmålet i Europa, med 90 millioner som snakker tysk. Deretter engelsk og så fransk. Men de er nok så jevn store da. Disse tre landene har veldig forskjellig politisk kultur. Og det ser du veldig lett i EU. Særlig Tony Blair da, som var statsminister på 90-tallet i Storbritannia. Tony Blair snakket veldig mye om når det var arbeidsledighet. Da må vi må gjøre noe med ungdommen, eller vi må gjøre noe med arbeidstakerne. Vi må bruke det som kalles empowerment. Altså vi må omskolere folk, vi må være fleksible, og vi må kvalifisere det enkelte individ, den enkelte person, til å være bedre rustet i den globale økonomien. Og dette kunne han jo si fordi at Storbritannia har gått gjennom en hestekur på 1980-tallet under Margaret Thatchers regjeringstid. Voldsom konflikt med fagbevegelsen, modernisering av det britiske samfunnet, hire and fire. Altså alt ble mye lettere, fagforeningen ble satt under press,
til å akseptere mye større grad av fleksibilitet, på godt og vondt. Tyskland gikk gjennom noe av den samme hestekuren på 2000-tallet under Gerhard Schröder, altså sosialdemokrat, mens Thatcher var konservativ, liberal, konservativ, veldig konservativ på mange måter, så var Schröder en sosialdemokrat, men Tyskland gikk gjennom en hestekur, som da Angela Merkel kunne overta i 2006, et modernisert arbeidsmarked. Frankrike har ikke vært gjennom den samme. Frankrike er jo i dag et av de farelandene etter Hellas, Italia, Irland, Spania og Portugal, som virkelig står i fare for å ende opp i en dårlig økonomi, fordi at de har rett og slett ikke modernisert arbeidsmarkedet. Og det er litt sånn typisk, i stedet for å kvalifisere, hvis arbeidsledigheten slår inn over Europa, så sier Tony Blair og britene fremdeles, også Cameron da, men særlig Tony Blair var veldig på det, da må vi kvalifisere oss for den nye globale økonomien. Hva gjør de i Frankrike? De setter i gang store nasjonale programmer. Og vi ser det innenfor EU, når disse tre skal samarbeide, for eksempel om forskningsprogrammer og så videre, så er det en helt annen kultur, der Storbritannia er mye mer fokusert på dette her med å kvalifisere den enkelte, og gjøre den enkelte i stand til å ta kontroll over eget liv, enn det Frankrike er. Frankrike er en gammel solkongetradisjon. Staten det er meg, og staten det er oss, og det er storhet og grandiositet som skal styre. Og med store da, innsatsområder, bygge, de får jo ting til også da, så TGV, det første moderne hurtigtog som gikk 300 km i timen, fransk. Så det er klart, det er ikke en UF-modell, men det er nok en litt utdatert modell i mange henseende. Og Tyskland er jo også da en industriell stormakt, en økonomisk stormakt, med en ekstremt omstillingsdyktig industri, sammenlignet veldig med den franske. Så i disse tre landene så er det, kan du si, de mest moderne, disse to her, de mest tilbakeskuende og umoderne er da Frankrike. Og det bærer det europeiske samarbeidet preger. Det er jo de tre som styrer veldig mye av det europeiske samarbeidet. Og når da disse to har meldt seg ut, på sett og vis, Storbritannia er helt bevisst, Frankrike er mer fordi de ikke får det helt til, så er det Tyskland som for tiden styrer da både EU og utviklingen i Europa. Og det er også en økonomisk stormakt, og det er et stort land. Ok, men da gir vi oss for i dag, og i morgen skal vi se da på det, fortsette litt her og se litt mer teori, så vi går inn på konkret da i hvordan de forskjellige landene ser ut. Og takk for følget så langt. I morgen er det vel 9:15.